Ja, Renate. Ferdig med ny treningsøkt. Ganske rolig økt nå i dag. Mye spill i går kveld. Kamp på søndag som var mye aktiviteter, men hvordan var den rolige økta i dag? Det stemmer. Det var noen rolig økt i dag, og vi hadde mye pasninger. Og varmen spilte inn i dag. Det var utrolig varmt, så det er viktig å være nøye med å drikke mye og passe på hele tida. Få i seg nok væske. Ja, for som du sier, det er vel kanskje den varmeste dagen min dere har hatt her nede etter at dere kom ned fra jul? Ja, nå er jeg ikke så vant med sånn varme oppi. Så det er jo godt med litt sol og få litt fin farge på kroppen, så det er bra det. Men i dag har vi fokus på pasninger og litt avslutninger. Hva vil du ta med deg ut av økta som du kan bygge videre på? Nei, altså, det er viktig å holde opp konsentrasjonen gjennom hele økta. Og så syns jeg vi alle har noe å lære av han Magnus på skuddteknikken. For han skyter jo som en kanon. Det blir jo nesten hull i nettet der, så det må vi ta med oss. Og så, ja, jeg syns nå det var. Det ble en bra økt, da. Det er en tett uke nå. Hadde kamp i helga. Treningskamp i morgen mot U18-kretslaget. Så ny kamp på søndag mot Colorense B. Hva blir viktig denne uka her for å kunne holde oppe hele veien? Nei, det blir jo som sagt å være nøye med å sove og spise og hvile og være på når vi skal være på og koble utenom. Så tror jeg kampen i morgen det blir utrolig tøff mot det laget, så det blir nok en utfordring. Men god trening. Veldig god trening. Så må jeg jo tilføye at vi spiller kort her om dagen, og jeg klarte å tape, så da straffa at jeg måtte prate på dialekt på intervjuet mitt. Så jeg prøver nå.